Da skal jeg rette på oppgave 618, side 175. Her skal vi pumpe opp et bildekk med en håndpumpe med indre diameter 3,5 cm. I instruksjonsboka for bilen står det at trykket i dekket skal være 2,5 kp per kvadratcentimeter, og 1 kilopond kp er tyngden av 1 kilo. Hvor stor kraft må vi bruke på pumpa? Da har vi kan tegne det egentlig, vi tegner pumpa, det er den som er av interesse, så vi tegner en pumpe som egentlig et stempel. Så vi har trykket i dekket som er, la oss kalle det for PD. Det er liksom, vi tenker at det er det rommet i stempelet. Og så har vi P0 som er trykket på utsiden. Så, som er lufttrykket. Så det er det, og så må vi tegne, så må vi kanskje tegne tversnitt her. Så jeg tegner tversnittet sånn, og jeg sier at arealet er A, og A er lik 3,5, nei, skal vi se, det var diameteren som er 3,5, greit. Så da er det enklere enn det, da skriver jeg, da kan jeg tegne det her, at det er diameter 3,5 centimeter. Og i instruksjonsboka så står det at PD skal være, trykk i dekket skal være 2,5 kp per kvadratcentimeter. Og så får vi vite at 1 kp er tyngden av 1 kilo. 1 kilo, husk at kilo det er masse, tyngde det uttrykker vi i Newton, altså tyngde er en kraft. Det er egentlig altså tyngden er den krafta, tyngden av 1 kilo, det er den krafta som 1 kilo yter på underflata den står på. Når den er på jorda blir den krafta en viss verdi, og når den er på månen så er det mindre. Så det avhenger, tyngden det avhenger av hvor man befinner seg. Mens massen 1 kilo, det gjelder uansett hvor. Greit, så da har vi det vi må begynne med, ikke sant? Vi har litt omregning å gjøre her. Det vi skal bruke, vi skal finne ut hvor stor kraft som er på pumpa. Så da har jeg, kan jeg tegne her F. F er kraften på pumpa. Så spørsmålet er, hvor stor er F? Det jeg vet om trykk, det er at PD, altså trykket, trykket som den kraften som vi må regne ut av da, regne ut skapet, det er PD er lik F delt på arealet. Så her, siden det er kraften som er ukjent, så må jeg snu om på formelen. Så det kan jeg skrive som F er lik PD gange A. Hva har jeg gjort her? Jeg har ganget begge sider, altså en formel må vi se på som en ligning. Og så i en ligning, hvis vi har en ukjente, så kan vi løse ligninger. Så her er det F som er ukjent, og for å løse ligninger så må jeg da få F alene. F er lik. Og, for å få, og da i en ligning har vi en venstre side og en høyre side, og alt vi gjør med venstre side må vi gjøre det samme med høyre side. Så i dette tilfellet, for å få F alene, så kan jeg gange med A, og da må jeg gange med A på begge sider. Så det er sånn jeg snur om på ligningen. Og så har jeg byttet om da, jeg har F som egentlig havner til høyre, jeg vil ha den til venstre for å få F er lik. Det er sånn det ser ryddigst ut. Så da må vi ha PD og vi må ha A. Og vi kan begynne med PD da. PD er 2,5 kilopond per kvadratcentimeter. Så jeg kan skrive sånn, omregning av PD.
Og vi vet det at 1 kilo pond er tyngden av 1 kilo. Så hva er tyngden av 1 kilo? G av 1 kilo. Det er altså tyngden. Stor G betyr tyngden. Det er liten G, gravitasjonsakselerasjon, gange 1 kilo. Og liten G, det er 9,8 gange 1 kilo. Altså 9,8 meter per sekund i andre. Gange 1 kilo. Så det blir med andre ord 9,8. Og hva er enheten for ei vekt? Ei vekt, det er samme enhet, hva er S-enheten for vekt? Det er samme som S-enheten for en kraft, det er newton. Så krafta, altså tyngden av 1 kilo, det er 9,8 newton. Så det betyr at 1 kilo pond, det er det samme som 9,8 newton. Så vi måtte ha en PD som skal være 2,5 kilopond per kvadratcentimeter. Så hvis vi ganger det, altså 1 kilopond er 9,8 newton, hvis vi ganger det med 9,8, så får vi en verdi i newton per kvadratcentimeter. Og 2,5 ganger 9,8, det blir vel... enklere med kalkulator. Ja, det var det, altså. 24,5. 24,5 newton per kvadratcentimeter. Ok, og så har vi den der... hva er egentlig... Hvordan er det vi uttrykker et trykk med S-enheter? Med S-enheter så bruker vi Pascal. Men Pascal er en sånn forkortelsesenhet. Pascal er det samme som Newton per kvadratmeter. Hvis dere tenker på formen P er lik F delt på A. F, det er en kraft, det blir en Newton. Og A, det er et areal i kvadratmeter. Så svaret blir i Newton per kvadratmeter. Og det er det vi kaller Pascal. Det er for å gjøre det enklere. Vi har bare to tegn i stedet for fire. Så da må vi finne ut hvordan går vi fra newton per kvadratcentimeter til newton per kvadratmeter. Da må vi begynne med å si at en kvadratmeter, det er 10.000 kvadratcentimeter. Og her er viktig å se at altså en meter, det er 100 centimeter. Så hvorfor er ikke en kvadratmeter 100 kvadratcentimeter? Jo, det er for at dere har to dimensjoner. Så både, hvis jeg tenker et kvadrat, som er 10 centimeter, eller la oss si 100 centimeter da, gange 100 centimeter, altså 1 meter gange 1 meter. Da vil jeg ha 100 små kvadrater her, langs bare den øverste linja, og jeg vil ha 100 sånne linjer. Så i hver linje så er det 100 kvadrater av kvadrater som er 1 kvadratcentimeter. Liksom 1 centimeter lang, 1 centimeter brei. Så i hver linje er det 100, og det er 100 linjer. Så det blir 100 gange 100. Så jeg må altså gange dobbelt, altså jeg må gange med 100 to ganger, mens når jeg bare har en strekning som er 1 meter, da ganger jeg bare med 100 en gang. Og så hvis dere tenker et volym, 1 kubikkmeter, da må dere gange med 100 en gang, to ganger, tre ganger. Eller jeg gjorde det litt feil. En gang, to ganger, tre ganger. Så da blir det 10.000 ganger 100, som er 1 million. Så 1 kubikkmeter er 1 million kubikkcentimeter. Men ok, 1 kvadratmeter er 100.000 kvadratcentimeter. Så hvis vi da har 24,5
newton per kvadratcentimeter, så vil det være det samme som 24,5 gange 10.000 i newton per kvadratmeter. Altså, den, det trykket det trykket per kvadratmeter vil være større enn trykket per kvadratcentimeter. Jeg må gange med 100.000. Altså, en kvadratcentimeter er en, unnskyld, med 10.000. En kvadratcentimeter er en 10.000-del av en kvadratmeter, men her er det i newton per kvadratcentimeter, som jeg skal regne om til newton per kvadratmeter. Så jeg må gange med 10.000. Ok, og da blir det 245.000, og nå skriver jeg pascal, så jeg kan skrive 2,45 10 femte, eller ja, så 245.000 pascal. Og det er bare sånn, som hjelp til å tenke hva det egentlig betyr, det er 2,45 bar. Altså 100.000 pascal er 1 bar, så det her er 2,45 bar. Det er jo det vi ser når vi pumper, på en vanlig pumpe så står det i bar eller i PSI. Så må vi finne kraft da. Da har vi funnet, ikke sant? Vi går tilbake til den formelen vi hadde. P er lik, nei, unnskyld, vi skulle bruke her. F er lik PD gange A. Vi har nå PD. Og så må vi regne ut A. For å regne ut A, så er det ren matematikk. Dere har en sirkel. Diameteren er 3,5 centimeter. Hva er da arealet? Arealet av en sirkel, det er pi gange r i andre. Så hva er r i dette tilfellet? Det er halvparten av diameteren, så 3,5 delt på 2. Og det må jeg ta opphøyd i andre. Så det blir altså 3,14 gange 1,75 i andre. Så la oss se hva det blir. 3,14 gange 1,75 gange 1,75. Det er bare 1,75 som skal tas i andre, ikke 3,14. Da får jeg 9,6. Og siden det er en mellomregning, jeg skal bruke det her. Spørsmålet er ikke hva er arealet. Spørsmålet er hva blir kraften. Jeg skal bruke det videre da runder jeg av. Jeg har en desimal mer i nøyaktighet enn hva jeg trenger i svaret mitt. Så jeg runder av til 3 gjeldende siffre. Eller ett siffer mer. Ikke 9,61, 9,62, unnskyld. Hvis jeg runder av. Og det er i kvadratcentimeter. Kvadratcentimeter er, som vi sa, ikke S-enheten for areal. Vi må ha det i kvadratmeter, og for å få det i kvadratmeter så deler vi på 10.000. Å dele på 10.000 er det samme som å gange med en 10.000-del. En 10.000-del er det vi skriver 10 minus fjerde. Tenk at 10.000, her er 4 nuller, det er 10 i fjerde. Liksom. 10 i fjerde. Så hvis jeg ganger med 10.000, er det samme som å gange med 10 i fjerde. Å dele på 10.000, da er det bare å snu om på fortegnet til eksponenten. Altså, det var 10 i fjerde, altså pluss 4. Her blir det da 10 i minus fjerde. Så jeg ganger med 10 i minus fjerde. Det er det samme som å dele på 10 i fjerde. 9,62 10 minus fjerde. Kvadratmeter. Ok, da kan jeg skrive endelig svaret. F er lik PD gange A. PD, det var 2,45 10 i femte pascal. Og A,
Det er 9,62 10 minus fjerde kvadratmeter. Så 9,62. Da kan jeg egentlig det, da kan jeg vise dere hvordan dere har, hvis jeg bare skriver tallene jeg skal gange, jeg fjerner enhetene nå, sånn at det blir ren regning. 9,62 10 minus fjerde. Dere har fire faktorer, som vi sier. Når vi ganger, så kaller vi det for faktor. Fire faktorer. Når vi ganger, så kan vi velge rekkefølge som vi vil. 2 ganger 3 er det samme som 3 ganger 2. Så jeg har lov å bytte om på rekkefølge. Så da samler jeg først tallene. 2,45 ganger 9, 6, også, eller tallene, alt det her er tall. Men jeg, først de her som ikke er potenser av 10. Og så tar jeg potensen av 10, 10 i femte ganger 10 i minus fjerde. Og dem to, 10 i femte ganger 10 i minus fjerde, det er, da bruker jeg reglene for regning med eksponenter, 10 i 5 minus 4. 5 minus 4 det er 1, 10 i første det er det samme som 10. Så det her blir å gange med 10. Og 2,45 ganger 9,62, det tar jeg her, gange 2,45, sånn. Det blir 23,56, eller 23,6. Eller jeg runder egentlig enda mer av, jeg runder av til to gjeldende siffror, siden det er det endelige svaret, og det blir da 24. Så jeg får 24 ganger 10, 24 ganger 10 er 240. 240. Og det her er en kraft, S-enheten for kraft er newton. Så kraften dere må yte er 240 newton. Og da må vi ta en liten refleksjonsrunde på den oppgaven. Hva betyr, altså hvor mye er 240 newton? Har vi god nok peiling på newton til å kunne forestille oss hvor mye det er? 240 newton, hvis dere tenker det som en vekt for eksempel. Hva vil det være vekta av? Hva vil 240, hva for noen type gjenstand kan veie 240 newton? Da tenker vi gravitasjonsakselerasjon, for å gjøre det enkelt, sier vi, i stedet for å si 9,8, så sier vi at den er 10. Så hvis vi deler 240 newton på 10, får vi 24. Og det vil da være en masse. Så hvis en masse, noe som har en masse på 24 kilo, det vil veie 240 newton. Så dere kan tenke dere at dere må holde over hodet 24 kilo. Det, den kraften dere bruker der, det er like stor kraft dere må bruke til å skyve pumpa hver gang dere skyver pumpa. Da. Så da har vi fått, ja, det er som sagt, reflektere litt rundt svaret og om det gir mening. Hvis jeg hadde fått et svar på 500 kilo, da vet jeg at det er feil. For jeg klarer ikke å skyve 500 kilo. Så det er litt å se om de verdiene vi har fått i svar gir mening.